Jeg tror en del av de forfatterne som har skrevet her har hatt en slags form for en opplevelse av at det gamle norske dugnadsprosjektet er gått litt i stykker, og at det ligger en kritikk i mer parasittvirksomhet som preger det norske folk, og som ofte kommer når man blir veldig fet og velstående. Og denne uroen ligger i noen av tekstene. Men samtidig er det mye humor i mange av dem, og mye harselering med vår egen selvgodhet. I Norge så har vi kanskje fra før av sånn helt sånn i bagasjen med oss en slags liten lillebrorfølelse. Fordi vi er en liten nasjon, og fordi det har vært store nasjoner rundt oss som har dominert oss. Og denne lille selvforakten som har ligget litt sånn i bunnen i en del sammenhenger i Norge, den blir snudd til en ganske stor grad av stolthet når vi opplever hvordan folk som før lo av oss kommer og tigger om vår hjelp og vår støtte og ber om å få almisser fra det en gang fattige, nå så utrolig rike Norge. Og denne stoltheten skildrer denne teksten en god del, og jeg synes Viggo Sandvik har fått det veldig godt fram i sin framføring. Å, velstand, velstand, når du ter deg slik, at hele verden ser at jeg er rik. Da vart jeg byrg for deg som en gang lo, kjem hit i flokkar og deg ler kjønno. Og gleda streimer i meg still og stor, når dei kjem her og be om hjelp i kor. Som ekte nordmann står eg last og brast, eg har ein handlingsregel, den står.